Hei du, Roar fra Hifi-klubben her. Nå har jeg pakket sekken, også kalt biler, fullt med kamerautstyr. Så tenkte jeg å ta turen hjem til Johannes, som ofte står bak kamera. Av og til ser du den foran kamera, og så tenkte jeg å sjekke ut hva har han hjemme i stua si. Eller i tilfellet her, faktisk studentleiligheten sin. Bli med, så får du se. Hei, Johannes. Nei, der ingen skulle tro at noen kunne ha stereoanlegg. Det er helt riktig. Kan jeg bli fin? Ja, det var feil. Fuck. Hei, velkommen hjem til meg. Jeg heter Johannes og jobber i Hifi-klubben i Trondheim. Og i marketing, hvor jeg da lager videoer sammen med Roar. Jeg er jo fortsatt student og bor i et studentkollektiv sammen med tre andre. Men kanskje vi får se i dag at det er faktisk mulig å kombinere litt liten plass med kule Hifi-anlegg. Men jeg skal hente frem kameraet, for nå er det på tide at du viser frem litt av godsakeren du har her. Ok. Jo, jeg er en liten mann. Filmer du det? Kanskje vi skal starte med det mest i øyefallene her. Nemlig dette flotte møblet fra Sony. For det er nemlig en lydplanke og TV-møbel bygd inn i en enhet. Det bruker vi da bare som et vanlig TV-møbel, og ikke til lyd. Ja, hva bruker du til lyd da? Nei, da kan vi jo se på, det er litt vanskelig å se. Det er litt bortgjemt lyd, men dette er da altså Dali Phantom S280. For de som så forrige episode med hva har en Hifi-klubben ansatt hjemme, så er dette samme høyttaler som sjefen vår i Trondheim, Bernt, har hjemme. Eneste forskjellen er at han har de bygd inn i veggen, for dette er egentlig høyttalere som er laget for å felles inn i vegg. Mens som du ser her, så har jeg de hengende ut på veggen i da en trekasse, som man også får kjøpt som ekstra utstyr fra Dali. Hvorfor valgte du å gå for de her svære høyttalerne til et såpass lite rom? Ja, vi har jo Bernt som sjef, da. Og det er han sin feil. Det er han som var kjempefan av disse høyttalerne og drømte om å ha de selv. Og vi har det jo i butikken, i demo der, og det var der jeg fikk høre at herregud, for en lyd de her lager. Du vet, det er noen høyttalere som har evnen til å få lyd til å høres større ut. Hvis du skjønner. Sånn, altså, ja, du kan ha en litt større høyttaler som spiller med mer bass og som kan spille høyere. Men det er veldig få høyttalere som jeg har hørt som faktisk får selve lyden bare til å høres større ut. Altså, vokalisten høres ut som de er 5 meter høye og 3 meter breie, på en måte. Og dette her er en av de høyttalerne. Og det synes jeg er så kult når man hører på musikk, at det vil jeg ha hjemme selv. Dette er jo egentlig, som sagt, høyttalere laget for innfelling i vegg, så de kommer ferdig montert i en bakboks, eller bakkasse, som du kaller det. Som vi sier at dette er en lukka høyttaler, så du har i tillegg til disse to da, aktive, 8-tommere? Kanskje. La oss google. 8-tommer. Yes! Da fikk vi bekreftet det. Ja. Så det er 2 8-tommere i hver høyttaler. Ja, og så i tillegg da, siden det er en lukka kasse, så vil jo de lage like mye trykk innover i kassa som de vil lage utover. Og vanligvis så har du enten en helt lukka kasse hvor det trykket bare blir absorbert inn i kassa, eller en bassport hvor det da kommer ut gjennom en port og hjelper litt på bassresponsen. Men i disse høyttalerne så har vi 2 passive 10-tommer slavebasser, som da ikke har et magnetsystem bak som faktisk driver litt og lager lyd, men det er da trykket fra de 2 aktive bassene som driver de. Og i tillegg så har du hybriddiskant fra Rubicon-serien til Dali, så her er det både bonddiskant og domediskant. Og den bonddiskanten gjør at du får en veldig mye mer, altså bedre spredning i de ordentlig, ordentlig lyse frekvensene. Så når man sitter i sånn cirka, ja, sittehøyde, så er ørene mine akkurat like høye som de i diskantene, og da gir de et mye bredere og dypere lydbilde i diskanten. Det er jo brutalt store høyttalere, og spesielt til det rommet her, for det er et lite rom. Hva føler de andre i kollektivet om at du drar med deg det her hjem? Det er morsomt du spør, egentlig. Fordi før så hadde jeg Dali Oberon 7, som er gulvstående høyttaler fra Dali, samme merke. De er jo omtrent så høye, så det er jo veldig mye mindre høyttalere, men det er jo da gulvstående som sto på en måte ut her.
Den gangen jeg tok med, det var de fra butikken som jeg tok med hjem for å teste og se om det låt bra her og sånn, uten da rammene bare lente de opp etter veggen. Først jeg fikk høre fra hun som hadde naborommet mitt da, kom ut her og var sånn, oi, så mye plass vi har på gulvet! Det synes jeg var hyggelig på en måte. Det var aldri en reaksjon på at det her ser jo helt sjukt harrig og kjempesvært ut, men det er faktisk at i et rom som det her, så fikk vi vanvittig mye mer gulvplass og på en måte bevegelsesfrihet av å ha høyttalerne på veggen, sånn det her. Det er jo ganske bortkjente studenter som bor med, da, som får servert såpass god mat. Ja, men apropos det, det er jo ikke bare mitt alt sammen. Det er jo en fordel med å bo i studentkollektiv og sånn. Det er jo ikke jeg som må kjøpe alt sammen, så ja, det er mine høyttalere, mitt anlegg. Men platespillere for eksempel, RPM1 fra Project, er ikke min. Det er en av romkammeratene sin. Det er jo en kul og god platespiller. Og sammen med PlayStation 5 her, er heller ikke min. Så dette er da NAD MT V2. Den har touchskjerm. Hey. Det er flere grunner til at jeg kjøpte akkurat den forsterkeren her. En, den ser jo kjempefin ut, og du har touch-fargedisplay, så når man da streamer musikk, så får du opp albumcover, og ja, her ser du det er sånn digitale VU-meter som driver og hopper når du spiller. Men så, ja, det er da på papiret da ish 2x100 watt eller rundt der, men i realiteten en ganske mye sterkere forsterker, som også har en ting, den har to ting som er veldig kult. Det ene er Bluesound multiromstreaming bygget inn, og så har den romkorreksjon bygget inn, som når man har anlegg i rom som det her med skråtak og på en måte, altså dette er ikke et optimalt lytterom i det hele tatt, og det gjør, spesielt med store høyttalere, er at bassen kan bli litt sånn ukontrollert og ujevn, ikke sant? Eller da har NAD MT bygd inn en romkorreksjon som heter Dirac, som gjør at du da kan måle opp lyden fra høyttalerne med en mikrofon som man plasserer i lytteposisjonen og rundt forbi, og da vil de spille en sånn der fra høyttalerne og rett og slett måle responsen og korrigere det. I denne Dirac-en så har du boostet bassen litt, og hvor helt ærlig, hvor nødvendig er det når du har klart å trykke en 15-tommers sub bak sofaen din? Ja, jeg har jo subben for de aller, aller dypeste frekvensene. Vi ser mye film her også, og da er det kult å kunne ha den, ikke sant? At det rister i sofaen og sånn. Og det at jeg har subben da, er ikke nødvendigvis for å få mer bass, men det er for å hjelpe høyttalerne og ikke minst ta de aller, aller dypeste frekvensene som de ikke klarer å spille i det hele tatt. Rett og slett bare litt avlastning til høytalerne. Ja. Kult! Men nå, Johannes, har vi jo sett stua, og jeg vet at du driver med litt musikkproduksjon og sånt også, samt at du redigerer jo stort sett alle videoene våre helt deg selv. Ja. Har du lyst til å vise hvor? Ja, det er på badet. Helt decent utsikt for leilighetene. Ja, greit å stå her og drikke vann. Dette er jo fordelen nå med å bo ikke midt i sentrum, sånn som veldig mange studenter er opptatt av. Hva har du der? Hva er det? Det er veldig sånn, ja. Oh! 400 igjen. Jeg ser det. Åh, det var godt. Men ja, det er jo ikke bare høyttalere du bryr deg om. Nei. Synta. Synt der, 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 der. Dette er en Korg Minilog. En liten analog synthesizer med 4 stemmer. Og så fikk jeg meg Korg Prolog, som er store broren til Minilogen. Og så er det jo Korg SV2S. Det er den siste du skaffet. Ja, det er et stage piano. Med rør! Med rør! Du er glad i rør. Så er det litt instrumenter ellers her også. Ja, det er en helt vanlig jazzbass. Og så er det en helt vanlig elgitar fra Chapman. Og så er det den greia her, den er litt kul. Det er det som heter for en bass 6. Så det ser ut som en gitar, men den er stemt en oktav ned. Så det er på en måte en bassgitar. Ikke en bassgitar, men en bassgitar. Gitar. Hva har du på pulten din da? Her har vi jo noe av det kuleste jeg eier, hvis du spør meg. Disse høyttalerne her, finnes det bare, jeg tror det er 4 par i hele Norge. Dette er da Bowers & Wilkins 805 D3,
Prestige Edition. De er både, altså Prestige Edition er jo mest for finishen, men selve høyttaleren også, 805 D3, er sinnssykt, sinnssykt bra. Hva var det som gjorde at du endte opp med akkurat dem her? Det er min gamle sjef. Jeg pleide å jobbe i Hi-Fi-klubben i Grimstad. Jeg hadde egentlig tenkt å kjøpe Barrels & Wilkins 702 som min oppgradering da etter CM6, for det er et mer på en måte logisk hopp. Det er gulvstående toppmodell i 700-serien. Og så var det min sjef da som sa til meg at du vet jo hva du egentlig har lyst på. Og det visste jeg. Det var jo 805. Og da når plutselig Prestige Edition kom, så sa han jo at ja, de er jo veldig fine da. Og det var de jo. De er veldig fine. Eneste forskjellen på Prestige og ikke-Prestige er finishen. Og en plakett på baksiden hvor det står serienummeret med veldig store fine bokstaver. Tall. Så du betalte ekstra for bling, da? Ja, jeg gjorde det. Så de står på pulten opprinnelig. Altså, igjen, jeg er jo student i kollektiv og sånn, så jeg har jo ikke alltid bodd her. Så opprinnelig så sto de på stativ, som nå har blitt nedgradert til det er gøy. Til keyboard-stativ. Så ja, nå så står de, jeg turte ikke å sette de rett ned på pulten hvis de skal bli kjøvet rundt og sånn, så de står på et A4-papir. Bare for å unngå ripa. Ja, og så har jeg jo denne skjermen her, Odyssey G9 fra Samsung. Men det som er kult med den er at den har denne her kurven, som når jeg sitter da en meter unna, så er hele skjermen like langt unna. Og det følger jeg ut på høyttalerne, så de følger kurven til skjermen, og da får jeg en perfekt sånn trekant til, ja. til å sitte i, så jeg får stereobildet midt i, og så ut på sidene. Nice. Det er kult. Til å drive de, så har jeg som forforsterker, i og med at dette er et mer sånn studio-type setup, så er forforsterkeren et lydkort fra Presonus, som heter Quantum. Dette er jo ikke et hi-fi-produkt, egentlig. Dette er et studio-produkt som da har lydinnganger som jeg kan bruke til mikrofon og til alle instrumentene her og sånn, så det går rett inn på maskinen. I tillegg så har den ganske bra hodetelefonforsterker, som jeg også bruker selvfølgelig innimellom hvis jeg ikke vil lage lyd. Denon AHD 7200. Og så har jeg en gammel analog Denon-forsterker som effektforsterker. Det er en Denon PMA 1510 AE. Jeg er veldig fan av Denon sin analoge sound, spesielt på Barrels & Wilkins, for forsterkeren har en litt sånn analog varm, feit klang. Og Barrels & Wilkins er jo absolutt toppfokuserte, liksom fremoverlente i sounden, så jeg synes de til sammen blir bare det beste av alt. De fyller ut hverandre på en veldig god måte. Fin synergi. Kan jeg ønske? Ja. Kan du spille litt på keyboardet? Ok, jeg tror vi mistet Johannes til syntene sine, så det her er jeg som sier tusen takk for at du så denne hjem til Johannes-videoen. Da snakkes vi neste gang. Ha en fin kveld da! Hei da! Skal du si ha det, Johannes? Ha det! Ha det! Ha det!